Ja, dirigenter, landsmøte, alle tilstedeværende her i salen. Næringsliv og innbyggerne i Norge lider under fylkeskommunens evner til å prioritere vedlikehold av fylkesveier. Det finnes ikke et eneste godt argument for hvorfor fylkeskommunen ikke bør legges ned. Noe som Fremskrittspartiet har ment i lang tid, og det bør fortsatt være en god sak og en viktig sak for Fremskrittspartiet. Fylkeskommunen er et fordyrende ledd, og vårt mål er mer effektivitet og med et bedre resultat for brukeren. En overføring av ansvaret for regionale flyruter til fylkeskommunen samt fiskerihavner må stoppes. Fylkeskommunens mangel på vedlikehold av veiene er et klart bevis på hvorfor de ikke bør tilføres nye oppgaver, men heller fjernes oppgaver. Samferdsel handler om løsninger for effektiv kommunikasjon på alle områder. Det er et offentlig ansvar og oppgave å sørge for at landet til hver tid har en moderne infrastruktur med gode veier og samferdselsløsninger, som er tilpasset de krav som samfunnet krever. Næringsliv og befolkningen skal ha kostnadseffektive og trygge samferdselsløsninger. Fergene er en viktig del av veinettet ute i distriktene, og kostnaden er en betydelig utgiftspost for folk og næringsliv. FRP har over mange år ment at fergene er en del av veien, og derfor bør være kostnadsfrie. Fergebilletten er ikke noe annet enn bompenger for kystens befolkning. Lavere transportkostnader til markedet ute i verden vil gi større vekst og verdiskapning hos næringslivet, og flere turister vil gi større verdiskapning til reiselivsbedriftene ute i distriktene. Nordland er et langstrakt fylke hvor befolkning og næringslivet er spredt over store avstander. Langs alle fylkesveier ligger det bedrifter, og svært mange av disse eksporterer varene sine ute i verden. Dette krever at veinettet er konstruert slik at befolkning og varer kan reise raskt og til en billigst mulig kostnad. De samfunnsøkonomiske konsekvensene av dårlig veinett er enorme. Det må derfor satses markant på en bedring av fylkesveinettet i Norge. Etterslepet i Nordland er alene på 10 milliarder. I forbindelse med revidert nasjonalbudsjett må gratis ferge prioriteres. FRP kan ikke lenger akseptere bompenger som kystens befolkning må betale. Forslaget for regjeringen på en reduksjon på 10% er ikke noe annet enn skammelig. Fremskrittspartiet kan heller ikke lenger akseptere fylkeskommunales manglende evne til å prioritere vedlikehold av fylkesveiene, og må derfor, i forbindelse med NTP-en, sørge for at viktige næringsveier overføres til staten. Vi må bruke revidert nasjonalbudsjett og NTP, samt det gode programmet som skal vedtas i morgen, til å spisse valgkampen. Godt valg!